I den varme sensommeren 1916 kunne Edvard Munch etter flere år med nei og ja og om og men endelig henge opp de monumentale maleriene i universitetets aula. Salen kunne nå benyttes til foredrag og konserter i sin nye prakt. I mange år prøvde Munchs gamle venn, impresarioen Rudolf Rasmussen, Rulle som han ofte ble kalt, å få oppført en av Richard Strauss' operaer i Kristiania, men uten hell. Imidlertid klarte han i mars 1917 å lokke en svært motvillig Strauss opp til et vinterkaldt Norge, i egen høye person, for å akkompagnere en tenor til sine egne sanger. De to konsertene fant sted i universitetets aula. Rulle Rasmussen forteller om begivenheten i en av sine mange memoarer. Det var altså 17. og 18. mars, to ufyselige dager. Strauss hutret og frøs. Den første dags formiddag skulle han ut og se på byen, men fant den ikke oppmuntrende i arkitektonisk henseende. Jeg anbefalte ham å ta seg en tur opp til høydene. Jeg tror han var i dårlig humør over at ingen av hans operaer var oppført her, og da jeg fortalte ham at vi simpelthen ikke hadde noen fast opera, ble han forferdet. Om aftenen i aulaen livdes han betydelig opp over den utsolgte sal og det utsøkte publikum. Det var virkelig fest, som det kunne være i aulaen. Jeg glemmer ikke da Strauss før konserten tittet gjennom podiumsdøren og oppdaget Edvard Munchs solbilde, historien og alle de andre feltene. «Aber Gott im Himmel! Hva er det for herrliche Gemälde?» utbrøt han. Han satte lorgnetten på seg, og den forlot ikke hans nese under hele konserten. Han var mer opptatt av bildene, tror jeg, enn av sine noter. Etter konserten måtte vi tenne alt lys i salen, så han ennå en gang grundig kunne nyte de herlige bilder. Neste dag fikk jeg Munch til å komme ned på Grand til Strauss, som så siden var sammen med ham under hele oppholdet. Munch tegnet også et aldeles fortrinnelig portrett av ham. Strauss mente at Munch var verdens største maler. Han nevnte Rembrandt og Munch i samme åndedrett. Ja, kanskje var det hverken sentralfyr eller rampelys som varmet Richard Strauss der han satt dypt henført ved flygelet en iskald marskveld i Kristiania i 1917. Thank you.